står hen akkurat nå. I fjor så trøblet han litt på oppvarming når han skulle prøve avstanden til den første hekken, som var uvant. Fikk seg ordentlig smell på trening. Sleit også med litt skader inn til Bislett-stevnet. Så sånn sett så kan det være mulig å forbedre dette. Får vi se om han får det til. Smeller til fra start. Stormer mot den første hekken. Uvant avstand. Kommer vel brukbart fra det. Ja da, det så helt greit ut. Det kom kanskje litt tett på, men fint inn i rytmen sin nå. Fosse fram her. Var nære verdensrekord på 400 meter hekke i fjor. Hvor står han? Bare uker før OL. Feier ut på oppløpet her på Bislett stadion. Helt ensom, slik han ble vant til i hele fjor. Skal han stå dette oppløpet da? Og her over den siste hekken. Hva sier klokka? Det er det store spørsmålet, Karsten Warholm. Og så får vi ikke noe tid her. Det er ingen tid på skjermen. Det er ingen tid der nede. Hadde et tilfelle tidligere i dag under en forøvelse der vi ikke fikk gyldige tider. Får virkelig ikke håpe at det skjer igjen her når han gikk for bestenotering verden, Karsten Warholm. Men akkurat nå har jeg flere spørsmål enn svar. Ja, vi får virkelig håpe det. Men det som det ikke var noe som helst tvil om, var at Karsten Warholm sto distansen. Det han gjorde fra siste hekken og inn her, det var brutalt bra. Det er visst backup-tider, så tider skal komme etter hvert. Det blir nesten like spennende som løpet dette. Hva tenker du om det du så teknisk, Kristina? Nei, jeg synes han treffer på alt det han skal. Altså, frem til første hekken så virket det nesten som han kom litt nærme. Men han har jo et vanvittig steg der, og det er så gøy å se på hvor riktig alt sammen går. Det er å se at han treffer så godt, da skal det være ganske skolert og god. Karsten Warholm får oppropt en tid av speaker og jubler her på indre bane. Jeg hørte ikke den tiden, den har ikke kommet opp på...